Hei hei alle sammen, og velkommen skal det være til denne julespesialen. Det er jo slik at nissen har faktisk vært litt snill i år. Han har da, nemlig fra musikkgården i Hokksund, fått seg julegodter i form av snaps. Og det er da Spicy Winter Apple, heter den. Det er da selvfølgelig sånn ting som snaps inneholder, sånn prosentmessig. Seks av de. Vi har epler fra Hokksund. Vi har Carolina Reaper chili og kanelstang. Det passer jo for nissen, selvfølgelig. Men han har vært snill. Jeg har aldri prøvd snaps i form av Carolina Reaper før. Så det blir festlig. Dette her skal bli spennende. Og da vet du, Carolina Reaper er jo veldig sterk. Den pleier å ligge på rundt 1,2 til 2 millioner Scoville. Så dette kan bli spennende. Her er musikkorn. Da tester vi Spicy Winter Apple. Skål! Hvor snill har jeg vært i år? Hva skjedde? Kanelstangen. Ganske fort. Og chilien. Ja, den kjentes. Den var veldig god. Du kan smake eplene. Men mest akkurat nå, kanelen. Og chilien. Det var noe. Alt kom liksom med, pang, med en gang. Den kan bli mer moro med i løpet av jula. Nå har det så slik at nissen har vært ekstra snill. Så han fikk jo tilsendt enda en. Han fikk to julegodter fra musikkgården i Hokksund. Jeg er litt sånn bekymret for at den som er i lille her, den burde være mye verre, tenker jeg. Den heter da Wow! Altså, mange ord da. Så fra musikkorn. Her har vi da også disse her prosentene, som er til 60 av. Det var epler fra Hokksund her også. Carolina Reaper chili. Og røde druer. Man blir kanskje litt på druene etter her. Dette er sånn liten ampull med ondskap, virker det sånn. Jeg har vært å skylt glass også, så da det var det nok til en halv shot, ja. Det blir spennende der også. Skål da! Det var eplet, ja. Og chilien, på en gang. Ja, den var ikke gæren. Du kjenner godt at det brenner i halsen. Ja, den svir kraftig. Kjempegodt. Tror du nok den halsen kommer til å brenne litt rann? Nå blir jo nissen sulten. Så nå tror jeg vi over til litt grann julegrøt, tenker jeg. Ja. A few minutes later. Sånn, vet du. Da har nissen fått seg grøt. Så da er det bare å begynne å spise, da. Men nissen, du glemte kanel! Jeg vil jo ikke ha kanel. Jeg vil ha ordentlige saker, jeg. Her er ordentlige saker. Her er ordentlige saker. Dette blir jo sikkert ikke godt. Men da, som dere kanskje ser, det er Carolina Reaper fra den der gærningen i Danmark, Kankhaus. Ja, ja. Bruker ikke kanel her. Her bruker vi... Oi, det var kanskje slippingen. Dette var litt til. Sånn. Dette kommer til å bli veldig smart. Rører vi godt inn.
Det bare det lukter skitt. Det lukter sært. Nissen må ha julegrøt for år 2020, og da er det jo selvfølgelig med kalenderpropp i. Dette skal bli godt. God jul, alle sammen. Det var sært. Det smakte ikke noe godt. Men vi overlever litt grann til. Å, herregud, jeg skjønner halsen. Halsen spyr. Det var litt mye. Skikkelig godt, folkens. Skal du smake? Nei. Skal du ikke grøt? Det ble varmt. I banna. Ja, ja. God jul, folkens. Kos dere i jula. Spis litt bedre grøt enn dette her. Ses på nyåret. Ha det bra. Ja, det var ikke det godt. Kappe. Det var ikke noe godt. Det er ikke mer jeg skal si. God jul. Ikke putt Carolina Reaper opp i grøten.